dag har jeg tatt turen til Krist kirkegård, som er en gammel liten kirkegård i Oslo. Den har gjemt seg bak det tidligere Deichmanske hovedbibliotek, ganske sentralt i byen, men er en sånn liten glemt perle som veldig mange ikke vet om. Jeg tenkte vi skulle se på noe helt spesielt her, Oslos eldste offentlige monument som fortsatt står på sin opprinnelige plass. Jeg står på nå, det er nemlig en pestkirkegård. Ikke fra Svartedauden, men fra den siste pesten i Norge, 1654. For pesten, samme sykdom som Svartedauden, den herja nemlig landet i over 300 år og kom stadig tilbake, særlig til byene hvor en tredjedel eller opp til to tredjedeler av befolkningen kunne gå tapt når det kom en ny epidemi. På denne framsida som møter oss når vi går inn, så står det Jesu Kristi til ære, som oppvekker de døde, er denne kirkegård i den store pestis tid, anno 1654, anordnet. Og dette var jo det man i dag ville kalt et smitteverntiltak. Du måtte anlegge en egen kirkegård til de som falt for pesten, sånn at det ikke smitten spredde seg. Går vi litt videre, så finner vi biskopen Henning Stockflett. Mange av dere kjenner sikkert til Stockflett som en kaffekjede, men det er altså en gammel slekt som har levert flere biskoper. Og så får vi vite at den 18. oktober, altså 18. oktober, så ble denne innviet. For pesten kom på høsten, sånn som de hadde en tendens til å gjøre. Så finner vi at det er tøyhusforvalteren, kaptein Lauritz Pedersen, som stod for å faktisk opprette det monumentet. Tøyhus er et litt fremmed ord for nå, men det er han som hadde ansvar for utstyret på Akershus. Tøyhuset er lagret for militært utstyr da. Men som så ofte, hovedpersonen her, han har havnet i bånd. Hovedpersonen var nemlig en helt vanlig soldat og kunne ikke stå der oppe med de høye herrer. Så han har havnet nede ved bakken. Den første herrud i begraven var Arne Sivartsen, soldat av Vang Sogn. Og så har jeg sjekket litt, og det er Vang i Valdres han var fra. Han hadde kommet hit ned til hovedstaden og var soldat på Akershus. Omtrent to tredjedeler av soldatkollegaene hans ble offer for pesten, sammen med bortimot 1200 av byens innbyggere. Og Oslo var en liten by på den tida, så det var et hardt år for byen vår. Vi har faktisk kirkeboka for området her. Der står det bortimot 800 navn, og så står det en masse mennesker hvor det står en begraven død av pest. To begravende død av pest. Mange fikk ikke navnet sitt i kirkeboka den gangen, for det var ikke egentlig det at noen var død og skulle begraves som var viktig. Det som var viktig var å dokumentere hvem som hadde betalt for å få ringt med kirkeklokkene og ikke. Dette var, som jeg har vært inne på, den siste pesten i Norge, og vi tror jo at det kan ha en veldig konkret årsak, nemlig at man da begynte å sette inn hardere tiltak. Strengere karantene av byene når det brøt ut pest, så det ikke spredde seg. Det hjalp ikke helt i 1654, det var noen steder som fikk det da også, men man fikk ikke en sånn landsomfattende pandemi som feide over landet som Svartedauden. Og etterpå så har vi rett og slett vært forskånet for den sykdommen, selv om den herja mye i Europa fortsatt.